morgen alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. Jeg er litt trøtt i trynet i dag. Klokka den er rundt 9. Jeg har stikket innom Joe & The Juice, er i Oslo om ikke jeg nevnte det. Kofferten klar, for i dag og hele helgen så skal jeg oppholde meg i Oslo. Carina Talling kommer til Oslo, så jeg skal sove på hotell med hun hele helgen og bare kose meg masse og være med Sara og være med Nora skal jeg. Altså, jeg skal så mye hyggelig denne helgen. Og akkurat nå så skal jeg faktisk til frisøren. Fun fact, dere. Jeg har ikke vært hos frisøren på en måte ever. Altså, jeg har vært hos frisøren 2 ganger i mitt liv. En gang da jeg var sånn 2, og den andre gangen for sånn 3 år siden, da jeg klippet så vidt litt tupper, liksom. Og that's it. Så det her føler jeg blir første offisielle gangen jeg drar til frisøren. Jeg er så heldig å være i et samarbeid med Meraki Studio, og beklager den jækla arbeidslyden. Jeg er i et samarbeid med Meraki Studio, som jeg nå skal til om cirka 10 minutter. Det skal bli en liten hemmelighet per nå hva jeg har tenkt å gjøre i dag, men det blir en total forandring på mitt hår. Som dere ser så har jeg kraftig ettervekst. Håret mitt har nesten blitt brunt, for det har blitt så mørkt. Og jeg er veldig klar for å, ja, forandre håret mitt litt. Og de beste som kan hjelpe meg med det er selvfølgelig Meraki. Jeg skal filme hele forandringen for dere, så dere skal få være med på reisen. Så det her blir jo litt sånn hårvlogg. Sandra. Så gleder jeg meg til å se hva dere syns, og så skal jeg oppdatere dere gjennom hele dagen og ta dere med på min fantastiske helg her i Oslo. Så ja, jeg håper dere gleder dere, og så ses vi på frisørsalongen. I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down, deep down. Så da har jeg kommet meg til frisøren og skal nå bleike håret, kanskje klippe litt. Jeg skal få det veldig, veldig sånn sølv og kaldt. Det trengs jo, for å si det sånn. Så det blir veldig spennende. Da er vi godt i gang. Vil du si litt hva vi gjør? Striper hele håret. Jeg skal få det helt kvitt i dag. Og det elsker jeg jo. Jeg har jo lyst på kjempekaldt hår. Det kan hende noen av dere husker at jeg hadde sånn fullstendig grottsølvkaldt hår. Noe jeg ikke har hatt på veldig lenge. Så det blir veldig bra å få fjernet ettervekst og bli 100% fresh igjen. I can hide. Stol. Crazy. Ok, så da var jeg ferdig. Altså, se for en syk forandring. Jeg skal sette inn før og etter bildet, fordi det her er vilt. Altså, fargen ble så sykt fin. Håret ble så kaldt. Jeg har ingen ord. Det er helt sykt. Fine bølger, og det bare føles så mye friskere. Jeg har fått klippet av litt på tuppene også. Helt, helt, helt sykt. Da var jeg ferdig hos Meraki Studio, og igjen, jeg er så sykt fornøyd. For det første, håret mitt er helt nydelig og finere enn det noen gang har vært. Men ikke minst også servicen. Jeg hadde verdens flinkeste, hyggeligste, søteste frisør, som heter Annelene. Jeg kommer til å linke til alle hennes sosiale medier nedenfor, og selvfølgelig hvor dere kan finne Meraki sin Instagram og nettside og sånne ting. Så også dere kan bestille dere time, fordi, altså, you guys have to. Nå tenker jeg faktisk å overraske vennene mine litt. Jeg tenker å ringe dem på FaceTime og be dem reagere til mitt my new hair. Og så får vi se deres reaksjoner, fordi folk har vært veldig maste på meg nå om at jeg må fjerne den jækla etterveksten. Jeg er totally agree. La oss se hva dem syns. Oi. Jeg vil ha reaksjon, skjønner du? Uno, dos, tres. Oh, wow! Takk! Var ikke det en syk forandring?
Jeg har klippet litt tupper og sånn. Altså, håret ditt ser ut som du har extensions, fordi du har så langt og sykt hår. Å, heldig! Så sykt fint sånn farge, sånn lys, eller? Ja, var det ikke? Det var liksom ikke noe gult i det, det hele tatt. Jeg vet, det er kjempekalt. Så fin du! Takk! Så fin! Nå ble jeg glad! Herregud! Og på det første så ser det så tørt. Og på det andre så er det helt sånn mykt og... Jeg vet! Og så tjukt. Jeg vet, var ikke det en syk forandring? Jo, det var helt vilt. Nora, hva synes du om håret mitt? Veldig fint. Mye finere enn hva det var. Det er uvant, for du har farget det på 100 år. Jeg vet! Men veldig fint. Tusen takk! Eller takk til Meraki, har jeg på å si. Nå skal vi inn på Olivia. Vi er dritsultne. Nora har akkurat kommet hen til Oslo. Ble litt change of plans i dag. Så da ble det Olivia pizza og pasta i stedet for. Ja, det var en massiv calzone. Men dritig. Jeg har nesten ikke spist noe i hele dag. Jeg har jo sittet her 4 timer hos frisøren. Eller noe? I'm hungry. Så vi har fått oss et glass vin og skal digge inn. Og det har fått alkohol, jeg. Det der skal jeg så sykt sette som tekst. Jeg er bare glad jeg har fått alkohol, jeg. Nå har vi kjøpt sjokoladefondant, holdt jeg på å si. Kjøpt sjokoladefondant, hva faen sier det? Jeg tror jeg gir opp, ja. Ha det! Ha det! Der la du deg, ja. Gorgeous, gorgeous, gorgeous! We're back at it, Nora. Bare vi vet hva det betyr. Men we're back at it. Vi er på Citybox. Jeg føler det har blitt mitt andre hjem her i Oslo. Altså, det er det hotellet I freaking turn to når jeg trenger å sove et sted i Oslo, eller trenger et rom. Og det trengte jeg denne helgen. Hotellrommene her er faktisk ganske så forskjellige, så jeg kan vise dere hotellrommet jeg har denne gangen. Her kommer man da altså inn. Inn her er det bad. Veldig romslig og fine bad, vil jeg si. Really nice. Innover her er det da a bed with Nora. Nora er følge med i prisen. Og her har vi pult og litt speil og en sjukt fin utsikt. Og så er det faktisk bort til operan der. Så du ser operan og Nora i vinduet. Åh, så nydelig som alltid. Så om du trenger opphold på et hotell i Oslo nå i jula, eller kanskje du skal gi julegave et hotellopphold til noen, så vil jeg virkelig anbefale Citybox, fordi det er rimelig, det er digg, og det er jækla sentralt. Ja, trykken stopper rett utenfor. Rett utenfor, trenger ikke å gå en meter. Og det passer perfekt for oss to. Vi glemte det faktum at Nora ikke skal bo her. Fordi at greia er at Carina kommer. Det har vi jo forgotten to tell you. Eller jeg nevnte det vel så vidt i introen. Men Carina Talling, som dere helt sikkert kjenner, my fellow YouTube-friend, kommer til Oslo. Hun bor jo i Bergen til vanlig. Så hun skal sove her med meg on this hotel room. Ja, den helgen. Så hun kommer vel om hvor mye er klokka nå? 7:10. Carina kommer i sånn 9:10-tiden, tror jeg. Og vi tenker å dra på et sted som heter Kult, som er sykt hyggelig. Det er sånn, hva kan man si? Det er veldig rart, for det er, sånn, det er jo restaurant, og så blir det litt sånn bar, og så blir det hype. Ja, det er bare sykt god stemning der. Det bare stepper opp. Stepper opp gamet. Bare veldig hyggelig, så vi tenker å dra dit. Jeg og Nora, Carina, og mest sannsynlig en annen venninne av meg og Nora. Så det blir veldig, veldig hyggelig, så vi får se hva resten av dagen bringer. Det var en liten update fra oss nå. Skal vi faktisk sove litt, tror jeg? Nei, det kan vi ikke. Ja, det vil jeg. Var det stille da? Jeg er syk. Ok, dere. Nå fikk jeg akkurat beskjed om at Carina står utenfor hotellet. Jeg begynner nesten å grine, for jeg gleder meg så jævlig mye til å se henne. Jeg har ikke sett henne siden Bergen. Mytøpet i Bergen. Jeg er sommerfull i magen. Hjertet mitt dunker ut av brystet. Jeg holder på å begynne å grine. Fy faen, jeg gleder meg til å se henne. It's a new day. Yeah. Jeg har hulpet på gangen. Ja, jo! Har du? Ja! Jeg skjønner ikke hvor det kom fra.
Jeg står og sjekker ut mine øyne. Ja, jeg står og studerer rumpa ditt feil. Well, it's a new day. Det er ute. It's a new life. It's a new life. It's a new love. Yeah. Det er lørdag! Det er lørdag! Nå er det til Petter Stordalen. Ja. Det er mandag! Det er lørdag. Vi skal nå ut. Vi har stått opp, sminket oss og skal ture ut i hovedstaden. Julemarked. Julemarked, shopping. Det er en del vi skal fikse. Vi må først sjekke ut av hotellrommet vårt. Fordi vi skal sjekke inn på et nytt. Det må vi gjøre, og så må vi jo selvfølgelig få oss noe frokost. Så det var en liten update fra oss. Så vi kan jo snakes on the plane når vi er in the city. Som vi allerede er. Lol. Nei, og så kom politibilen. Det skulle være så innspå og idyllisk. Aldri vært der før. Ikke? Se så fint der overalt. Første gang i år. Og første gang for deg ever. Det lukter så godt. Det er sikkert brente mandler. Ja, det står jo der. Og så er Splay der! Åh, gulljentene. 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 Jeg må bare si at jeg synes det er så hyggelig med alle som kommer bort. Det er lørdag, og alle er i byen, liksom. Og det er så mange fine folk som kommer bort. Og til deg. Nei. Og deg. Noe. Jeg er ikke kjent i Oslo. Er du vel? Ja. Men det er i hvert fall sykt hyggelig å få snakke litt med dere, og gi dere en klem, og ta bilde. Det gjør meg så sykt glad. Yay! Nå kommer snart Sara. Vi har fått shoppa litt, om ikke jeg nevnte det i stad. Yay! Nå skal Karina og Sara gjenforenes, så dette må vi capture on the movie. Åh! Godsungene! Hei, Sara! Det var lenge siden! Så fin du var. Her synes du. Ja. Vi ser som noen paparazzer. Så flink du var å synge karaoke i går. Ja, daven! Så søte! Så jeg glemmer å se på... Ja, vi glemmer å vlogge. We're bad YouTubers. Jeg bare sitter her på siden av... Her er girlsa. Vi har akkurat spist på Jamie's Italian. Vi har spist carbonara og pizza. Og nå skal vi ture av gårde. Det blir kos. Det blir kos. One eternity later. Hei dere! Jeg må slå av musikken så ikke jeg blir copyrightet! Ok, så nå har jeg ordnet meg. Vi har i hvert fall kommet oss til Citybox igjen etter en skikkelig koselig dag ute i byen. Vi har spist, vi har gått på julemarked, vi har vært med Sara. Og vi har rett og slett bare hatt en skikkelig fin dag. Og som sagt, litt stressende. Litt stressende. Vi har gått veldig mye, så det har blitt en ren treningsøkt. Åja. Men vi har nå kommet oss tilbake på Citybox. Som sagt, vi måtte jo sjekke ut og inn igjen. Fordi den ene natten var sponset, og den andre var ikke. Men jeg tenkte å vise dere hotellrommet vårt. Vi har vært der i typ en time, og det ser ut som et bomba. Jep. Men dere kan se... Horus! Men dere kan se hvordan det her ser ut, sånn at dere får feelingen. Og jeg anbefaler dere seriøst å sjekke ut Citybox. It's amazing. Så her er senga, with a lot of freaking mess. Litt av pult, og så har vi helt sykt fine store vinduer. Altså, de er så svære. Ordnet oss her da, vet du. Og så har vi badet. Doen, dusj. Karina. Og speil. Så nå så skal vi litt diverse. Jeg kommer til å legge ved litt snapper og sånne ting, så dere får se hvor sjukt gøy vi skal ha det. Tonight. Det er liksom sånn, oi, her er det spøkelser, Victoria. Jeg vurderer, jeg skal bare ta av med skoene. Jeg vurderer å enten gå på maks. Hva i helvete? Ok, her er det et eller annet som spøker, altså. Nå er jeg litt redd. Jeg har bare spist ett måltid i dag, og ett måltid på den bra tiden jeg har vært våken. Så, skal jeg dra på maks, eller Mac'en? Jeg er i hvert fall ikke å fjerne sminken her nå, fordi den var fucking flawless. Så plutselig fått penger på konto, hva faen liksom? Men så dere ser den videoen, så kan dere gjerne betale. Så kan dere gjerne kommentere nedenfor om dere vil jeg skal droppe maks, eller hva hadde dere gjort? Ok, da fikk jeg selvfølgelig akkurat beskjed om å møte
på Max, for der skulle folk ete. Og det sier jeg selvfølgelig ja til. Klokken er 2:30. Men jeg sier selvfølgelig ja til Max. Så, selvfølgelig møter jeg de. De går dit nå. Så det blir jo spennende om jeg noen kommer dit. Var det norsk i det hele tatt? Jeg elsker Max, så jeg sier ikke nei til det. Jeg har nettopp nesten sovnet. Og jeg har hatt sykt med kriminalitet i Oslo. Tror dere de tar meg nå? Da har jeg og Victoria vært og kjøpt Max! Jeg hadde nesten sovnet deg når du ringte. Men jeg hadde jo selvfølgelig på lyden på telefonen for å høre. Ja. Og så hadde jeg så sykt litt på Max, og det gikk jo helt fint. Så nå skal vi nyte Max, så skal vi legge oss. Oi, flyet mitt går 15:40 i morgen. 15:20. 15:40. Så vi har litt tid i morgen også. Absolutt. Hvis ikke, så ses jo vi neste fredag. Det gjør vi. Allerede. Julebord! Da skal jeg faktisk ikke vlogge. Det skjer sikkert så mye, alt for mye der som ikke burde være på vlogg. Ja. Ok, god natt. På natt og våknet. Vi skulle gå på kafé, men her ligger vi. Ja. Fylle syk og fylle angst. Fylle angst ganger 10.000 og helvete. Hvor jeg finner formen, ikke finner i angsten. Fylle angsten. Jeg tror jeg var fullere enn det jeg trodde. Jeg ser at jeg har filmet masse på telefonen min. Og jeg fant ikke fram på rommet, og jeg gikk opp alle forskjellige heisene. Skjønner ikke hvordan jeg klarte å gå feil så masse. Nei. Det var jo en enkel vei, sånn. Skal vi nesten omgås da igjen? Men det var veldig kjekt. Takk for at du ble invitert, Nelly. Det var veldig gøy. Gratulerer med overstått. Ja, gratulerer med overstått. Det var en veldig morsom dag. Vi koset oss masse. Men jeg skal hjemme meg. Snart. Ja, men vi ses jo neste helg da. Ja, jeg burde ha kommet ned på klokken igjen. Og nå er det julebord! Frank, vi må det. Ja. Men det var egentlig sykt deg. Jeg sov veldig godt. Sov ikke du godt? Jo, veldig. Jeg sover alltid godt her. Nei, hva faen? Og du må vlogge litt i dag. Hæ?